Frykt for den store faren. Hver dag besøker faren landet, plukker ut innbyggere den syns ser appetittlig ut, tar dem med til hjemmestedet sitt og spiser dem opp en etter en. Din oppgave er å finne den store faren og befri de stakkars innbyggerne for deres frykt. Din reise starter nå. Lukk øynene. Hopp høyt i luften. Når du lander igjen, åpner du øynene. Nå er du i godteland. Du speider rundt omkring. Så oppdager du at du ikke er alene. Mot deg kommer det vaggende noen sjokoladebamser med T-trøye på i dag. Han ene har til og med litt skjelett på T-trøya si. De snuser i lufta. Som om de har fått tiften av noe. De støter borti deg. Snuser på kroppen din. Klør seg i nakken. De kommer mot deg nysgjerrig. Trekker de deg i håret. Pirker deg bak ørene. Trekker deg i armene. Og kiler deg bak knærne. Du må prøve å se sint ut. Da legger de hodene sine på skakken. Tvinner de lange førhårene sine. Og snurrer med halene sine. Hvis de ser på deg fra hodet og ned til føttene. Du prøver å se farlig ut. Dessverre syns de pipende musene bare du er ufattelig morsom. Og de kvitter av latteren og ruller seg på ryggen. Du åpner den store munnen din. Løfter armene i været. For å vise hvordan den store faren må se ut når du prøver å fange den. Og musene blir så redde. Og pipene setter de i gang og løper latt av gårde. Og alle er så lykkelige fordi de kom løs, og de tar hverandre i hendene og danser rundt marsipangrisen. Hopper og danser rundt marsipangrisen. For nå hadde de endelig funnet.